Hallo! Her klokka på kommet tikka inn på 11.00, og her er jeg. Og jeg håper sendinga går greit. Jeg har ikke tatt med meg mikrofon i dag, men jeg skal prøve å overdøve fuglene som kvitrer rundt meg. Det er ganske sprøtt at vi er altså så sent i november. Her hvor jeg er, så er det da altså ikke noe snø, men litt regn, men det klarner opp. Og 7 varmegrader sto det på bilen i stad, og fuglene kvitrer. Det er litt sånn artig at vi har en sånn noen kaller det klimaendringer, da. Men jeg skulle ikke forundre meg om det at det faktisk har vært sånn opp gjennom tiåra fram til jeg vet ikke, altså klima, det er litt sånn opp og ned, og jeg har ikke tenkt å ta klimadebatten, for den har jeg ikke greie på. Jeg vet bare det at ting har alltid vært i endring. Og når ting er i endring, så er det jo klart det at vi sliter litt med å henge med. Vi kjenner på det at det er utfordrende å henge med på at ting er i endring. Og vi har disse her tingene som handler om dette plutselig. Altså vi tenker at vi har all verdens tid. Vi tenker, og vi planlegger, og vi styrer, og vi ordner. Og så blir det liksom til det at det ble ikke helt sånn. Og jeg kjenner på det at jeg har lyst til å utfordre deg til å begynne å drømme igjen. Til å begynne å planlegge igjen, til å begynne å puste igjen. Og det, jeg vet jo det at jeg er jo ikke helt blond, selv om jeg er litt unnskyld. Selv om jeg er litt blond i hårtuppene, så er jeg jo ikke helt blond. Jeg skjønner jo det at når man følger med i media i dag, at man kjenner liksom det at det er litt sånn kaldt vann i årene, er det det heter. At man liksom kjenner på at det rister litt både her og der, og man tør kanskje ikke å begynne å drømme og planlegge om hverken det ene eller andre. Men jeg har lyst til å utfordre deg likevel til å faktisk våge å drømme, fordi at vi er inne i en årstid. Akkurat nå er det jo lyst rundt meg, og hos oss her sørpå så har vi jo ikke akkurat det som defineres som mørketid, men vi har jo ikke så mye lys vi heller. Og hvis det er overskyet og regn, så er det bare grått og grått og grått og grått. Så det er klart, det gjør noe med psyken vår. Og når vi da i tillegg har vært nå over lang tid i sånne perioder hvor vi ikke tør å planlegge, vi tør ikke å liksom tenke nesten hva vi skal gjøre neste uke, så kjenner jeg på det at jeg har lyst til å allikevel si våg å drømme, våg å planlegge. Fordi at uten håp så mister vi motet. Og vi ser jo det at det er mange som på en måte nå våger å håpe. Og det løfter folket på en helt spesiell måte. Jeg leste akkurat nå i lokalavisa hos oss at endelig nå skal de faktisk arrangere nissetog igjen. Og jeg vet ikke hva du mener om nisser og nissetog, men det at folk samles og går i nissetog og på en måte og har den der tenning av julegran og alt dette som de ikke fikk gjort i fjor, på tross av alle prognoser av alt mulig art som de snakker om, at folk våger å leve, de våger å planlegge igjen, de våger å sette liksom kursen framover, og det tror jeg er viktig, rett og slett. Jeg er jo hjemme da, egentlig. Jeg er på hjemtrakter. Jeg er imellom forskjellige plasser. For dere som har fulgt med, så har jeg jo da vært i Harstad, og så skulle vi videre til Balsfjord, men der var det noen som var syke, så da droppet vi det. Så da var vi heller på et privat besøk hos noen som bor langt unna folk, og det var veldig ålreit. Og så var vi også på et annet husbesøk, og det er veldig ålreit å bare være på husbesøk også, hos folk man er glad i, som man liker å ha noe med å gjøre. Og så var det da videre til Elim i Ballangen, og var der et par dager. Og så kjenner man liksom på en måte når man har vært der, så vi vet jo, for deg som lurer da, altså vi tester og sånt nå underveis, sånn at vi prøver å holde oss så noenlunde à jour i forhold til ting og tang, og de anbefaler det at nå får du jo tak i disse hurtigtestene både på Europris og på Coprix og på apotek og overalt, så det er greit å ta litt ekstra forhåndsregler.
Så etterpå så fikk jeg jo høre det at det var noen som faktisk hadde viruset der oppe. Men det som er saken er jo det at, ja, så fikk jeg skylda for det. Disse farlige søringene, vet du. Men altså, de vi må være redde for nå er faktisk folk nordfra. Men det er jo en helt annen greie. Uansett da, så blir man liksom litt sånn, åh, hva skjer nå? Og så, men vet du at Gud er god, vet du, så vi bare passer på å holde oss ajour i forhold til testing og alt mulig rart. Og så var det Bodø. Så jeg var til Bodø, og vi kom hjem på mandag kveld. Og nå er jeg liksom, ja, på dag 2 av 3 som jeg er hjemme, og planlegger nå å reise til Sortland på fredagen. Ja, det var sånn det var. Og for en ny helg i Sortland, eller på Sortland, i Sortland, ja, Blåbyen, Vesterålen, og jeg gleder meg skikkelig til det. Og planlegger så det holder. Men du vet at når vi planlegger, så har vi alltid det bakhuet at ting kanskje kan endres. Men vi må ikke slutte å glede oss, vi må ikke slutte å planlegge, vi må ikke slutte å drømme, vi må ikke slutte å ha forventning da, til Gud spesielt, men også til oss selv, til hverandre. Og i denne tida som, på en måte, altså, ja, jeg hadde syntes det var litt ordentlig med litt snø, ja, da, skal jeg være helt ærlig. Fordi det lysner opp, det gjør liksom noe med deg, når ting blir lysere og sånn. Men hvis du hadde liksom store forhåpninger nå om at jeg skulle ha kjempestore åpenbaringer, så skal du bare vite deg at det tror jeg ikke du får i dag. Men jeg tenker at jeg hadde liksom bare lyst til å innom meg likevel, bare for å si til deg dette, våg å drømme. Og de tingene som du kanskje har drømt om i mange år, kanskje du har planlagt utdannelse, kanskje du har planlagt en reise, fortsett å gjøre det. Fortsett, ikke la livet stoppe opp, for du vet ikke når det egentlig stopper. Nyt dagene, bruk dagene, vær takknemlig for hver dag. Jeg har jo venner nå som ligger faktisk alvorlig syke, og det er litt sånn touch and go. Og man kjenner at man blir utfordret på tro, utfordret på optimisme, man blir utfordret, men allikevel, vi må ikke vippe over i den fella at vi blir motløse. For at vi har en Gud som sier at når det går nedover, så skal vi si at det går oppover. Vi har en som sier at han har stålkontroll, og vi må stole på det. Jeg tenker liksom, jeg føler meg liksom forpliktet nesten til å komme med noe sånn skikkelig smart og intelligent. Hvis dere har fulgt med, så ligger det ute faktisk forkynnelse fra Bodø. Og der synes jeg at det ble sagt veldig mye bra. Det ligger på siden min, jeg har delt det der, på Facebook-siden min. Og så er det jo blitt streamet fra helgen før der igjen, det ligger også på siden min. Og jeg våger og si det at vi har mye bra i vente. Jeg profeterer ikke, men jeg taler ut Guds tanker og Guds fred utover det som ligger foran. Det er en spennende tid vi lever i. Veldig spennende. Og hvis vi på en måte går til Bibelen og ser liksom på dette, vi tenker at ja, jeg lever i Salme 91 for eksempel, da, hvor det sier liksom at du skal være beskyttet og alt det. Ja, det står der faktisk at man skal det, men det står noe om at den som sitter, altså har plassert seg i den høyeste sly, den som har plassert seg tett inntil Gud og holder seg i ro og stoler på han, det er litt sånne betingelser i forhold til dette med, og det betyr jo ikke det at du da, at ingenting skal skje der liksom, ingenting, altså for eksempel sånn som Paulus, jeg kommer på det nå, så jeg vil si det, han godeste apostelen Paulus, han gikk jo med Gud, han fulgte Gud i allting, han ba, han var overgitt med hele sitt liv til Gud og ble ledet av Helligånd. Men allikevel så leser vi om det at han forteller at han har 4 ganger lidd skipbrudd. Og hvis ikke du vet hva det er for noe, så er det gammelnorsk, holdt jeg på å si, som betyr at han har vært ute på havet i båt og ting og tang, og den har synket eller gått på land og blitt
Så han har måttet opp til å svømme i land og blitt redda på guddommelig vis. Litt senere så ser vi at han er der ombord i en båt som også lider skipbrudd. Og det er da antageligvis da femte gangen hvor vi hører at han da blir, de blir da skylt i land på Malta. Og han forteller også om sånne ting som at han har jo blitt hudstryket. Det var pisking. Jeg tror det var i hvert fall, han snakker om fem ganger eller sånt, han snakker om på det tidspunktet. Det ble ganske mange flere. Ja, skjer ikke sant nå hvis du liksom, hvis du går med Gud, så skal det ikke skje deg noe liksom. Det er en illusjon. Men Gud bærer deg gjennom og gir deg styrke når du går gjennom ting. Og han ble også, han var jo også i kamp med gladiatorer og med løver. Og han, det var ganske mye fæle greier. Og en gang så ble han jo jaget ut av byen og måtte fires ned i en sånn der kørg, og skikkelig ydmykende. Puttes opp i en sånn kørg og senkes ned på utsida av bymuren, fordi at folk tålte ikke nesa på han og ville drepe han. En gang så ble han faktisk steina. Og de mente, og de forlot han, de trodde at han var død da. Men nei da, Gud reiste han opp igjen, vet du, fra de døde, og han føyk videre og gjorde det han skulle. Altså, vi har en eller annen merkelig illusjon om at liksom, hvis vi bare gjemmer oss her lenge nok, eller hvis vi på en måte, så vil det ikke skje oss noe vondt. Det er ikke sånn Gud har sagt det og ment og tenkt det. Ja, Jesus han døde for at vi skulle altså, straffa og sånt da. Den straffa ble lagt på han, står det i Jesaja 53. Så det betyr jo ikke at det er en eller annen straff for at vi gjør noe gærent, at det er konsekvensene sånn sett. Og det er jo ikke det det handler om, men det handler om det at vi må ikke innbille oss at vi på en måte skal slippe unna absolutt alt av utfordringer og forfølgelser, eller at folk blir irriterte på oss, eller at vi får sykdom og sånn. Men Gud, han har sagt at han skal bevare oss og bære oss igjennom alle ting. Og så har vi selvfølgelig det at ja, vi tror på helbredelse, vi tror på beskyttelse i Jesu Kristi blod, vi bekjenner det. Men det betyr jo ikke det at Gud har forlatt oss. Om du skulle bli litt snufs i nesa, liksom, så er det en eller annen straffedom. Det er jo fullstendig vranglære. Så jeg har lyst til å utfordre deg liksom, til å faktisk tro Gud. For også det at selv om du går igjennom ting, så er du faktisk fortsatt elsket av Gud. Jeg vet ikke helt hvordan jeg på en måte skal klare å formulere dette her for at det skal være riktig, men hvis du leser Bibelen, så ser du det at det skjedde ganske mye med disse folka, selv om de fulgte Gud. Selv om de fulgte Jesus, selv om de var fylt med den hellige ånd, så skjedde det masse greier allikevel. Men Gud, men så har du historier, ikke sant, hvor de satt i fengsel, og så kommer en engel og bare røsker opp dørene og fører dem ut helt uskadd. Og det er masse sånne ting også. Så jeg vet ikke om vi kan plassere oss i kategorien sammen med Paulus og sammen med alle disse andre folka, men vi er nå Guds barn da, og vi må stole på at pappa Gud, han har kontroll, og så må vi ta en dag om gangen, og så må vi, så jeg har snakket om det før, at gleden i Herren, det er vår styrke, og det å ha glede selv om du har motgang, det er, ja, det er ganske utfordrende. Det er ikke lett å være blid, altså, hvis du kjenner at alt bare går nedover. Men jeg tror det at vi skal våge likevel å planlegge. Jeg planlegger neste år, for eksempel. Jeg planlegger med stor iver, så planlegger jeg neste år. Ja, men du kan jo ikke gjøre det, tenk om ditt og datt. Ja, men tenk om det faktisk blir bra da. Jeg kan jo ikke ligge meg ned og gjemme meg der under Guds vinge og si at jeg ligger her til det går over, liksom. Vi har jo en jobb å gjøre, vi har et oppdrag å gjøre, vi må forkynne Guds evangelie, vi må forkynne evangeliet om Jesus Kristus uansett, så må vi det. Vi kan ikke gjemme oss som vettaskremte, jeg vet ikke, som hodeløse høns, som jeg sier noen ganger. Vi er skapt til å være ørner, vi er skapt til å sveve over, vi er skapt til å være og ha et profetisk overblikk. Vi er skapt til å lene oss over på Gud som har all kontroll. Selv om ikke vi skjønner et skvatt, så likevel så må vi gjøre det. Og det er
kan si den største hemmeligheten, den største jeg liksom må tygge på, er at Gud er god. Ja, men nei, det, vet du hva? Gud er god. Selv om ikke vi forstår alt med rart, det er den beste teologien og den beste forkynnelsen du kan ha. Gud er god. Han elsker oss. Det er hemmeligheten. Og så tenker jeg, ja, men jeg tror ikke han elsker meg når han ikke helbreder meg. Vet du, det handler ikke om gjerninger, det handler ikke om at det handler ikke om sånne ting, for at den tida vi er her på jorda, det er bare et lite millisekund av en liten glimt av evigheten. Gud sier at med evig kjærlighet har jeg elsket deg. Og det betyr ikke bare akkurat her på jorda, det betyr inn i evigheten. Evig er faktisk evig. Og jeg har lyst til liksom bare å dytte deg litt til siden og utfordre deg til å tro. Utfordre deg til å ta noen skritt. Utfordre deg til å drømme. Utfordre deg til å se forbi kanskje de utfordringene som du synes er, som skaper, som gjør det vanskelig å tro, da. Jesus, han kom til en verden full av skrot og rot, der hvor du og jeg var, og der hvor du og jeg er, og han er fortsatt den som er veldig aktiv. Og han har sagt han skal være med oss alle dager, og noen ganger så legger jeg til alle slags dager, i gode og onde dager. Han har sagt det, og jeg ler noen ganger, for han sa jo dette til disiplene, som var den gang så sa han det, og så dro han, så reiste han liksom. Jeg skal være med dere alle dager inn til verdens ende, og så reiste han. Men det var jo det fordi at han er jo med oss via den hellige ånd. Hellige ånd er på jorda i dag og jobber gjennom og via oss for å redde menneskeheten fra seg selv. Det er noen tanker på en onsdag formiddag. Det er noen tanker. Jeg står ute i skaven. Det er litt sånn småregn, men det er deilig å være ute. Deilig å bare komme seg liksom ut av bare litt på utsida av husveggene. Det hjelper, det skal ikke så mye til. Jeg kan ikke gå så langt nå, for at jeg var litt ivrig i svingene når jeg var oppe i Bodø. Så jeg, i fart så presterte jeg å tråkke over veldig hardt. Veldig, veldig, veldig hardt. Jeg var sikker på det at nå bærer det på sykehus og så videre. Men du vet at det som virket som det skulle være dramatisk, jeg var så heldig at jeg hadde bjørnen der, og han la hendene på foten min med en gang, og det var så vondt, det var så vondt at jeg visste ikke. Jeg tenkte, nå har jeg gjort det store. I forhold til både lyder og opplevelsen av det hele, så trodde jeg at jeg hadde røsket alt som var. Men han ba, og du vet at så fikk jeg forståelsen av at tærne mine virket og resten virket, så jeg har bare fått meg en ekstremt kraftig forstuing. Jeg er veldig blå og ganske hoven, men så jeg tror ikke det at jeg tar tur på fjelltopp akkurat nå. Men jeg er så takknemlig for at midt i det at jeg var litt vill i svingene og gikk alt for fort og ikke passet på, og det er litt sånn, ting kan gå litt fort noen ganger, man kan være litt sånn uforsiktig. Og selv om jeg var det, så likevel så er jeg så takknemlig for at jeg ikke fikk bryte av meg hele foten som det virket som. Og at jeg faktisk står på mine to bein. Trenger ikke krykke engang, men jeg tar ikke en joggetur akkurat nå. Jeg tror jeg bare dropper det. Men jeg forventer det at jeg skal bli helt fin totalt. Også for å ta den tiden det tar, men jeg er så glad for at... jeg tror det skjedde et mirakel der, jeg vet hva jeg kjente. Jeg var der, det var min fot, og jeg vet at jeg skulle egentlig ikke kunne stått på beina mine per dags dato. Men av en eller annen merkelig grunn, så slapp jeg å bli så skadet. Og det er jeg så takknemlig for. Men uansett, jeg forventer og drømmer og tror at vi skal ses ganske snart i alle svinger som er. Dere som er på Sortland og i området der, jeg gleder meg til å se dere. Jeg har stor forventning til at det er lov å drømme. Og jeg drømmer for neste år. Og jeg drømmer for årene som ligger foran. Jeg drømmer for barnebarna, jeg drømmer for barna. Jeg drømmer for Guds livet. Jeg drømmer om at du som følger med skal få mer tak i Jesus for hver eneste dag. Jeg drømmer om vekkelse, jeg drømmer om helbredelser og mirakler. Og jeg våger å tro Gud for store ting. Og det er min utfordring til deg i dag.
Drøm. Våg å tro. Våg å planlegge. Fordi at Gud har noe veldig spennende opp i ermet, midt oppi alt det vi holder på med. Yes! Da skal jeg avslutte. For jeg ser, selv om det er litt blå himmel over meg, så virker det som på en måte er det trærne som driver og drøper på meg. Uansett, jeg blir jo ikke våt, men jeg kjenner at ja, jo, det er kanskje greit å gå inn til vedavfyringa og sette seg ned med en god bok, rett og slett. Så vi ses rundt neste sving. Neste onsdag er jeg hjemme igjen. Ja, det er jeg. Så får vi se da. Kanskje hvis jeg er heldig, så er jeg på en fjelltopp. Ingen vet. Det vet jo ikke jeg heller. Men vi tar det som det kommer. Yes! Vær rikt velsignet i bøtter og spann. Våg å drømme. Våg å tro. Ta utfordringa og bare hiv deg ut i det Gud har. Og nå kommer det skikkelig regnskur, så nå skal jeg i hvert fall hive meg inn. Ok, glad i dere. Vi snakkes plutselig. Ha det!